er det første stopp hjemme oss. Det godt å få litt mat. Ja, da sitter vi på fergeterminalen og venter på å slippe ombord. Det er utsikt over Gøteborg. Ja, vi har endelig kommet frem til Celle. Nå skal vi ut og spise lunsj. Nå skal vi spille etter vi har spist lunsj. Blåveisene foran Celle slott 29.4.2010. Thank you.
Thank you.
Ja, det går ikke.